klare ideer om hva dere skulle tenke sånn rundt nå. Nå skal han få sine minutter til å oppsummere dagen og se fremover. Ta vel imot Nils Christian Nakstad. I forbindelse med en skoleoppgave, en gruppeoppgave om bærekraftig utvikling, så havna jeg i en meningsutveksling med min 16-årige datter forleden dag. Vi oppsummerte og laga oss det bildet her. Dere har selvfølgelig tatt poenget med en gang. Det er av stor betydning om aluminiumen til ungdommens kjære eiendom, en iPhone, lages på fornybar kraft, eller om den ikke lages på fornybar kraft. Vi diskuterte mange andre aspekter av informasjonssamfunnet også, men dette eksempelet, det greide å beskrive sammenhengen mellom deres livsstil, deres valg, norske muligheter og en bærekraftig utvikling de i forkant av den diskusjonen ikke var helt klar over. Jeg benytter selvfølgelig samtidig anledningen til å fortelle om Enovas visjon, Enovas virksomhet og Enovas prosjekter. Vi sitter med over 11 års, etter 11 års aktivitet, med over 4000 prosjekter som beskriver små og store deler av det bildet som vi ser. En av våre viktigste pilarer opp gjennom de 11 årene har vært vårt arbeid mot byggebransjen. Og jeg må få lov til å si at det vi har opplevd fra byggebransjen de siste 3-4 årene, det har vært en markant endring, og det har vært en markant markedsdrevet endring. Det har gitt oss store og viktige resultater i form av energiomlegging. Det har gitt bransjen en offensiv tilnærming til den fremtiden de ser. Og så velger jeg her å løfte frem det offentlige. Vi har jo ved andre tidligere anledninger gitt det offentlige litt sånn pepper for den innsatsen de gjør på bygningssiden. Og jeg vil ikke friskmelde dem helt, men de har blitt friskere. Så her er da Forsvarsbygg sitt anlegg og hus og bygning på Setermoen i Nord-Norge. En annen viktig del av vår historie er fornybar varme. Statssekretæren var tydelig og jeg vil si rosende i sin omtale av vår innsats på fornybar varme. Det jeg må da ile til å si at det her var et klar offensiv målsetting når Enova ble etablert. Vi har greid å få til et godt samarbeid med en bransje som virkelig har tatt tak. Så all ære til dere i salen som har vært en del av den bransjen så langt. Dette representerer en stort og viktig utgangspunkt for den fleksibiliteten i energisystemet vi er avhengig av. Her har vi et eksempel. Enova har brukt 2,3 milliarder kroner på norsk landbasert vindkraft. Vi føler, og har fått honnør for det, at vi har lagt til rette for at vind kan være konkurransedyktig inn i et krevende sertifikatmarked. Vi er glad for at det ble et offensivt virkemiddel knyttet til økt produksjon av fornybar kraft. Vår rolle i fortsettelsen av det ser dere et eksempel på her. Hvor vi sammen med en kraftfull gründer går løs på deler av den teknologien som ikke er utviklet, deler av det her som må gjennom vårt virkemiddel gjøres konkurransedyktig inn i de andre markedsmekanismene. Det er en spennende teknologi, og representerer som sagt en typisk gründeregenskap, hvor forteller hva man kan utrette hvis viljen og kunnskapen er til stede. Men dette er ikke nok.
I juni i fjor fikk Enova nytt og utvidet mandat fra Olje- og energidepartementet. Og der står det. Enova skal drive frem en miljøvennlig omlegging av energibruk og energiproduksjon, som må bidra til utvikling av energi- og klimateknologi. Vårt oppdrag, og det er viktig å legge merke til, er å skape varige endringer i tilbud og etterspørsel etter effektive og fornybare energi- og klimaløsninger. Og vår virksomhet skal styrke forsyningssikkerheten og redusere utslippene av klimagasser. Så med 10-11 års robust utgangspunkt med fokus på forsyningssikkerhet, så dreier mandatet seg vårt i retning av klima og i retning av ny teknologi. Det ble forsterket av statsråden tidligere i dag. Det er en fornyet avtale med store ressurser i min forstand. I størrelsesorden 8 milliarder skal settes i arbeid i de 4-årsperioden, og vi har ferdig med første året. Det er 3 år igjen, og det er tørt krutt tilgjengelig for gode prosjekter. Og da vil jeg si at det er rekken av de gode historiene som vi har fått til sammen med dere i salen, som har dannet grunnlaget for den nye avtalen. Statssekretæren var tydelig på det unike med Enova, og den markedsnærheten som dere har bidratt til å skape, har gitt oss utgangspunktet, og vi er takknemlige for det mandatet vi har fått, og den måten dere har bidratt til at vi har fått det mandatet på. Så får vi den oppgaven i en krevende tid. Vi har ved ulike innlegg i dag vært inne på hva betyr finanskrisen, fortsettelsen av denne krisen i realøkonomien. Vi ser at risikoevnen er varierende. Vi ser at det er ikke helt konsistent kontinuitet i verdiskapningen på innovasjon. Altså det er ikke tilstrekkelig risikovillig kapital til stede. Med andre ord, vi er spent på i hvilken grad vi greier å få satt og løftet frem energi- og klimaprosjekter opp i investeringsfokuset. Det som er det er at, som Kåre Malo var inne på, at det politiske arbeidet knyttet til energi- og klimaomlegging er i kraftig endring i landene rundt oss. Så poengterer jeg den høye aktiviteten innenfor olje- og gassområdet. Det danner jo grunnlaget for de mulighetene vi sitter på her i Norge, selvfølgelig. Samtidig så ser vi jo at oppmerksomheten knyttet til rekruttering, kunnskap og sånn, trekkes veldig fort inn i det området. Og det er vi opptatt av, at vi ikke får en todeling av den økonomien som vi kanskje har sett konturene av i nyere tid. På toppen av det hele så er det jo at våre kjære bransje forventer et kraftoverskudd i det korte bildet. Og jeg må få lov til å si at jeg synes noe av diskusjonen der er veldig kortsiktig. Nå var det heldigvis sånn at Vattenfall i dag poengtert at det var store muligheter i det lengre løpet. Så her gjelder det å ha et tilstrekkelig lang blikk. Alle de investeringene vi gjør i dag har en lengre levetid enn 2020. Denne fasen her, så er det jo flere spørsmål enn svar. Og jeg må si at og i den forstand også en rekke muligheter. Jeg var spent ved inngangen i dagene hvor ofte jeg ville komme til å høre ordet revolusjon. Fordi vi syntes vi var litt sånn vågale når vi brukte det i vår omtale av dagen. Og et stort antall av innleggene har brukt ordet revolusjon i sin beskrivelse av det vi opplever. Og da er det faktisk sånn at i den fasen av en revolusjon vi står i nå, så er det uklart om hvem som er vinneren. Men det vi tror, det er at den knyttet til bærekraft og fornybarhet, det vi tror at dem som tar en aktiv rolle i forhold til den posisjonen nå, er vinneren ved utgangen av det vi står foran. Og da er spørsmålet, hva kan vi bidra med i en sånn situasjon? Hva kan Norge gjøre med et sånt utgangspunkt? Og vårt påstand er at det er mange, mange muligheter.
Det utvikler seg nå i et stort omfang rundt oss, et sett med produkter og tjenester som vi må være frem på for å sikre oss en posisjon på. Det er hele det globalt høyt aktivitetsnivå innenfor det området her, og nå må vi passe på at vi sørger for å ta den posisjonen vi skal ha innenfor det fornybare. Vi vil gjerne bidra med det her, slik at de norske mulighetene blir realisert. Vi har snakket om fjernvarme og fornybar varme. Dette er bildet av et flott anlegg i Harstad. Og jeg vil da forsterke budskapet til statssekretæren. Nå må vi ikke på grunn av det kortsiktige bildet knyttet til kraftoverskudd forsømme oss i forhold til å bygge opp et fleksibelt og robust varmesystem. Vi tror at den fornybare kraften vi eventuelt måtte ha et kortsiktig overskudd av, får sin fornuftige anvendelse, enten til konvertering av annen energibruk, eller til økt aktivitet basert på fornybar kraft. Vi må bygge opp et fleksibelt energisystem og videreutvikle det som er gjort på fjernvarme, både i form av økt utnyttelse av den infrastrukturen som bygges, og selvfølgelig en offensiv kostnadsreduksjon til sluttbrukeren av den fornybare varmen. Rehabilitering av bygg er et viktig sak. Vi har snakket mye om nye bygg. Vi ønsker å øke oppmerksomheten rundt rehabilitering av eksisterende bygningsmasse. I det bildet her representeres ved Entra sin oppgradering av Skatteetatens bygningsmasse i hovedstaden. Det er rehabilitert til passivhus og fremstår i den forstand som et forbilde. Her har vi det vi kaller for en del av vår aktivitet rettet mot fremtidens bygg. Dette er Lerkendal Hotel. Jeg er ikke sikker på hvor vi skal arrangere konferansen vår i 2015 og 2016, men ikke umulig. Det var noen av oss som syntes det er mer innovasjon knyttet til bygningsmassen på Lerkendal enn det som foregår inn på denne fotballbanen. Men det er noe så. Det er i hvert fall sånn at det bygget der, som vi har også hørt tidligere i dag, består av ikke unike elementer av teknologi, for dette er kjent stoff, men satt sammen i et fascinerende system. Og når Burkhardt spurte om vi ville være med på en polferd, for det var det han beskrev det som, så sa vi ja etter å ha gått litt inn i saken. Dette er et kjempeviktig område for oss. Vi introduserer nye program knyttet til fremtidens bygg, og vi kan love statsråden at det ikke skal skje på bekostning av vår oppfatning av bokvaliteten i det vi gjør. Det her er fascinerende greier, vet du. Det her er da et eksempel på hva norsk skulle til å si galskap. Men det var norsk innovasjon og hva norske grensesprengende teknologer kan gjøre. Det er vår rolle innenfor det fornybare området, fornybar kraft er knyttet til teknologiutvikling. Og her ser vi da Flumil sin heter jo Mølle, som skal utnytte den potensialet som ligger i lavhastighets havstrømmer. Og nettopp det ønsker vi å se, ikke nødvendigvis som en del av ressursutnyttelsen på norsk side, men gjerne det også. Men hvordan kan vi sørge for at den unike kunnskapen vi har om det maritime i Norge blir nyttiggjort i form av teknologiutvikling og med et internasjonalt potensial? Et vanvittig spennende prosjekt, som vi har gleden av å være med på. Og her vil jeg ille til å si at dere kan forvente i sånne prosjekter som det, tett og godt samspill med Forskningsrådet og Innovasjon Norge. Så har vi det som tidligere i dag også er poengtert som en viktig bærepjelke for vårt arbeid de neste årene, nemlig arbeidet rettet mot norsk industri. Delvis er det en naturlig effektiviseringsprosess og konverteringsprosess som vi har jobbet med ved norsk industri over flere år. Og delvis er det et forsterket fornyet kraft rettet mot klimateknologi. Og i den forstand så introduserer vi også nå et nytt program som løfter frem akkurat arbeidet med energi og klimateknologi.
Og da er det sånn at det gir rom med tilstrekkelig innovasjonshøyde også å jobbe med prosjekter som bare har en klimagevinst. Og det er da det nye elementet i det her. Men jeg sier det er et forsterket innsats rettet med områder vi har vært før, og som gjør det mulig for oss å være med større beløp over lengre tid til glede for norsk industri. Møtet med ungdommen tvang meg til å forenkle og plassere det vi gjør inn i en større sammenheng. Det tvang meg også til å tenke litt utover den nære tid. De personene som skal overta våre oppgaver og inneha våre posisjoner i 2050, dem omgås vi hver eneste dag. Og jeg er sikker på at vi aldri vil få kritikk for at vi prøver å skape nye produkter og nye tjenester på en bærekraftig måte. Men jeg tror de vil legge merke til om vi ikke prøver. Det er tid for handling. Takk for oppmerksomheten. Ja, Nils Christian, dette her er kanskje definisjonen på et ledende spørsmål når det stilles deg, men det er slutten av fagdagen liksom man må stille. Hva syns du om dagen så langt? Jeg syns det har vært mange spennende innlegg, og jeg har fått mange gode samtaler med folk som har masse gode ideer. Og så har jeg blitt kalt omtalt tørr ingeniør og spydspiss på samme dag. Så det er jo det er ikke så mange. Det har vært en god dag så langt. Ja, og i morgen er det en ny dag, og da er det på en spektakulært program. Ja, et helt fantastisk program. Fire parallelle sesjoner. Det er flere titalls foredragsholdere som har latt seg utfordre og skal holde innlegg som er nyttig og bransjenært og konkret. Og vi gleder oss veldig. Men denne dagen er ikke ferdig i det hele tatt. Nei. Det blir middag og moro. Hva er det du gleder deg mest til? Ja det er, jeg skal få glede av å dele ut den NOVA-prisen. Og så en godt måltid mat er jo heller ikke å frakte. Og så vet jeg at i etterkant av det så blir det et program som blir helt magisk. Så flott. Ja. Du skal få en kjempeapplaus. Takk skal du. Takk. Dere, til middag så er det samme løsning som i lunsjen, så hvis dere fant et sted dere trivdes, så er det bare å oppsøke samme plass. Det er free seating, dere kan sitte akkurat hvor dere vil. For dere som stikker ut av hotellet, bruk konferanseinngangen inn igjen og samme garderobe som dere har brukt hele dagen. Apertiffen serveres i resepsjonen klokka 7, middag klokka 7:30. Så ses vi til festforestilling klokka 9:30. Takk for meg så lenge.